Takk for det, president. Det er helse- og omsorgsministeren som skal besvare det, så hvis ministeren svarer godt, så skal jeg la være å stille oppfølgingsspørsmål, president. I forbindelse med innføring av en ny CO2-avgift for naturgass fra 1. september 2010 har Stortinget hatt et ønske om å unngå dobbeltbeskatning for kvotehandelsbedriftene. Det er også grunn til å tro at provenyanslagene er satt for lavt når man ser hva slags bedrifter departementet har tolket til å være innenfor avgiftsplikter. Vil statsråden i forbindelse med finansstillingen bidra til at det blir et avgiftsfritak for produksjon av elektrisk kraft og fritak for bruk av naturgass som har direkte sammenheng med produksjonsprosessene? Statsråd Strøm-Erichsen. CO2-avgiften på gass ble først foreslått i forbindelse med budsjettet for 2007. Saken har deretter blitt vurdert og ikke akseptert av EFTAs overvåkingsorgan ESA i flere runder. I siste runde ble det fra Finansdepartementets side lagt avgjørende vekt på bare å foreslå avgiftsfritak som man med stor grad av sikkerhet mente ville stå seg i forhold til statsstøtteregelverket i EØS-avtalen. Departementet ser imidlertid at det kan være grunnlag for flere avgiftsfritak og vil vurdere dette. CO2-avgiften er imidlertid en miljøavgift som i utgangspunktet bør ilegges alt utslipp av CO2. Det bør heller ikke gis fritak kun på det grunnlag av at EØS-avtalen åpner for det. Avgiftsfritak har dessuten administrative og kontrollmessige konsekvenser, noe som taler for at antall fritak begrenses. På den annen side er industrien ilagt kvoteplikt og er dermed utsatt for doble sett av virkemidler. Og dette kan tale for fritak. Regjeringen vil fremme forslag for Stortinget om ytterligere avgiftsfritak dersom den mener det er grunnlag for det. Det må avklares med ESA om nye fritak er i tråd med EØS-avtalen, og om de må notifiseres med videre. Det bør ikke vedtas nye avgiftsfritak før dette er avklart. Det har vært stilt flere spørsmål om provenyanslaget for CO2-avgiften på gass, både i forbindelse med revidert nasjonalbudsjett 2010 og behandlingen av statsbudsjettet for 2011. I forbindelse med revidert nasjonalbudsjett 2010 opplyste regjeringen at det på årsbasis er anslått at avgiften vil øke inntektene til staten med om lag 55 millioner kroner påløpt og 50 millioner kroner bokført. Departementet har opplyst at provenyanslaget i revidert nasjonalbudsjett 2010 bygger på utslippstall fra Statistisk sentralbyrå for 2008, noe som blant annet tilsvarer et proveny fra Kårstø på om lag 1 million kroner på årsbasis. Det ble videre opplyst at gasskraftverket på Kårstø ved full driftstid vil øke provenyet med om lag 30 millioner kroner. Usikkerheten vil imidlertid gjelde mange kilder, som for eksempel gasskraftverket på Mongstad og bruk av gass i skip og båter. I svar på spørsmål fra Finanskomiteen i forbindelse med budsjettet for 2011 har departementet opplyst at provenyanslaget for 2010 vil bli vurdert på nytt i forbindelse med nysalderingen av statsbudsjettet 2010. Representanten Kambe til oppfølging. President, det er rett at Finansdepartementet har fått litt arbeid, særlig fra Høyre stortingsgruppa, i forbindelse med både med provenyanslagene, som er nok konservativt estimert, sånn som avgiftsmodellen er lagt av regjeringen. Jeg synes også det er på sin plass å gi kanskje et lite rossignal til regjeringen i forbindelse med at man varsler en gjennomgang av dette, for det er helt åpenbart, som Finanskomiteen skriver i sin innstilling til Stortinget, president, at man ikke skal ha dobbelt virkemiddelbruk for kvotehandelsbedriftene. Og gasskraftverket på Kårstø eller Mongstad er eksempler på det, president, riktig nok med en enorm forskjell i bruk av gratiskvoter fra regjeringen. Det som, president, jeg kunne tenkt meg at statsråden tar med seg videre inn i regjeringen, det er at man jobber nå aktivt og kommer med en melding tilbake til Stortinget, hvor man lager et hint om man tar til sikte på for eksempel at gasskraftverkene får fritak for strømproduksjon. Statsråd Strøm-Erichsen. President, jeg skal love representanten Kambe at jeg skal ta med den anmodningen til finansministeren. Og så opplever jeg jo at finansministeren sier at han vil komme tilbake der hvor man mener det er riktig.
Jeg ser også det, og fra Høyres side har vi hatt vekt også på det, hva skal vi si, det hastverket som regjeringen tilsynelatende har hatt i forhold til å få inntektsført og avgiftsført, og også iverksatt avgiften fra 1.9. Det har blant annet vært mye usikkerhet i forhold til grossistleddet som selger naturgass. Statsråden og meg fra et Vestland, så har vi hatt en aktiv bruk av en infrastruktur. For vi har ment at bruk av naturgass innenlands, det er bra for miljøet, for det erstatter oljefyring. Det er bra for næringslivet, og det er bra for norsk energipolitikk. Så har altså grossistleddet opplevd at man ikke får selge avgiftsfritatt gass til sluttkunde, enten det er skipsfart, ferjetrafikk, bønder, hva det måtte være, fordi at direktoratet har gjort noe der. Der har vi også hatt noen spørsmål til statsråden, som regjeringen ennå ikke har fulgt opp, men jeg håper også statsråden tar den med seg og tilbakemelding til finansministeren. Statsråd Strøm-Erichsen. Jeg slutter meg til det synspunktet om at det er viktig at vi er aktive i bruken av naturgass, og at vi også er det i våre fylker, spesielt på Vestlandet, og opptatt av dette både i busser og i båter og biler selvfølgelig. Når det gjelder avgiftsspørsmålene, så må jeg få ta de tilbake, og jeg skal igjen bringe synspunktene videre til finansministeren, så jeg er helt sikker på at han på beste måte vil følge dette opp videre og besvare de spørsmål som Høyre måtte ha.